Tilbake til de fire punktene som vi laget for to videoer siden. Vi skal prøve å finne ut hva slags figur de utgjør. Sånn på øyemål så vil jeg si at det ser ut som de utgjør et parallellogram. Hvis vi tegner linjesegmenter mellom de her punktene, så ser det veldig ut som et parallellogram. Men vi skal bruke litt vektorregning til å bekrefte at det er et parallellogram. Så jeg har tegnet det samme parallellogrammet her. La oss også koble sammen punktene. Så måten vi kan bekrefte at firkanten ADBC er et parallellogram, er ved å bekrefte at hvis du tar, vi kan se på det her som vektorer, la oss for eksempel si at det her er AD-vektor. Jeg må bruke en annen farge sånn at det blir litt mer synlig. Så den vektoren er AD-vektor. Hvis vi kan finne ut at det er akkurat det samme som vektoren på motsatt side av firkanten, det vil si CB-vektor, hvis vi kan finne ut at AD-vektor er lik CB-vektor, og at det samme gjelder for de to andre sidene, hvis du tar en vektor og trekker mellom de her to punktene, AC-vektor skal være lik vektoren på motsatt side av firkanten, det vil si DB-vektor. Hvis de vektorene er parvis samme vektor, så har vi bekreftet at firkanten ADBC er et parallellogram. Og det kan vi gjøre med litt vektorregning som vi forhåpentligvis husker fra R1. Hvis ikke så blir det en liten opppussing. La oss først definere alle de vektorene her. Og la oss også behandle det som vektorer i 3D-rom. Selv om alle de punktene her ligger i, ja, både punkter og vektorer, for den saks skyld, alle dem ligger i XY-planet, fordi vi definerte jo de punktene sånn at Z-komponenten er lik 0. Og det betyr jo at alle de objektene her ligger i XY-planet. Men vi kan likevel behandle dem som om de var i 3D-rom, ved å bare skrive at A var 1 minus 1, 0. B er 4, 3, 0. Om du behandler dem som 2D-punkter eller 3D-punkter, spiller her ingen rolle, fordi de passer inn både i XY-planet og i XYZ-rommet. Så det vil ikke utgjøre noe forskjell. Men det er i hvert fall greit at hvis du behandler en av dem som et 3D-punkt, så gjør du også det med resten. Så C er 4, 1, 0. Og D er 1, 1, 0. Igjen, vi kunne godt sløyfe alle de her. Men fordi vi nå skal begynne å vende oss til litt 3D-geometri, så behandler vi dem som 3D-punkter. Så la oss finne ut hva AD-vektor er. Så for å finne ut hva en vektor mellom to gitte punkter er, så tar du for hver enkelt komponent den komponenten i sluttpunktet. Og her ser vi jo at vi har tegnet en vektor som går fra A-punktet opp til D-punktet. Det vil si at D-punktet er sluttpunktet. Så for å finne x-komponenten i den vektoren, så tar vi x-komponenten i sluttpunktet og trekker fra x-komponenten i startpunktet. Så det blir 1 minus 1. Og det samme for y-komponenten. Det blir da 1 minus minus 1. Og 0 minus 0. Det vil jo bli et tilbakevendende tema. Så det blir 0, 2, 0. Og det gir jo litt mening fordi vi ser at mellom A-punktet og D-punktet. Det eneste vi gjør her er å gå
2 i y-retning, fra minus 1 og opp til 1. Vi har ingen endring i x-retning, og for så vidt heller ingen endring i z-retning. Og så gjør vi det samme for CB. CB-vektor, her er det B som er sluttpunktet, så det blir 4 minus 4. 3 minus 1. Og 0 minus 0. Så det blir igjen 0, 2, 0. Og med det så har vi bekreftet at AD-vektor er lik CB-vektor. Og så gjør vi det samme for AC-vektor. Litt mer kortfattet. Ord er vanskelig i dag. Så det blir 4 minus 1, det er 3. 1 minus minus 1 er 2. Og 0 minus 0 er 0. Så AC-vektor er 3, 2, 0. Og det ser vi også fordi fra A så går vi 3 bortover og 2 oppover. 3 bortover og 2 oppover. Så det gir mening. DB-vektor. Her kan vi også se på forhånd at vi går 3 bortover og så 2 oppover. Men vi kan også regne ut. Så DB-vektor, så sluttpunktet er B. Så det blir 4 minus 1, 3. 3 minus 1 er 2. Og 0 minus 0 er 0. Så igjen så ser vi at AC-vektor er lik DB-vektor. Så begge de her to er tilfredsstilt. Og derfor vet vi at firkanten ADBC er et parallellogram. I neste video så skal vi regne ut arealet av dette parallellogrammet.